Elsker du? Elsker kanskje. Er du? Oi. Nei. Jeg tror det. Oi. Oi. Bare sånn, ikke si ja på en måte. Ja, sånn er livet. Hva er hintet på ja da? Tenkte at det er ikke noe farlig om det ikke går. Bare tenkte sånn at det er en positiv ting om det går da. Så... Og så er det jo kein som står der, så sier de nei, liksom. Ja, men det er jo det beste stille sånn direkte spørsmål. Jo, skal vi hykke? Du må bare på en måte... Skal jeg ta på noe sånt? Ja, hvis det passer seg. Ser jeg bra ting, sånn? Ja, kjører. Det var fint, det. Det er litt pump, jeg ser det.